Hvem holder ut lengst på en øde øy? Åsen hadde jo meint han hadde kastet seg ut på den øya. Jeg tror ikke han hadde overlevd. Nei, Åsen mener jo at han kunne ha tatt en bjørn hvis han hadde fått ryggen på bjørnen. Tatt godt nakketak på den der. Nei, det tror jeg kanskje, det Hedenstad tror jeg sterk der. Han har sett jævla mye Lars Monsen, han ser alt Lars Monsen, så han tror jeg har noen gode triks i Hedenstad. Even, du jo fra nede i hva skal jeg si, Berga. Distriktet. Nei, men altså... Hedenstad er jo en som utgir seg for å være med. Ja, han gjør det. Ja, Botheim også har jo da, selv om han ikke er. Så fikk jeg noen bilder, og jeg snappet han i at han var på... Skogstur nå, med et telt som har falt sammen. Ja, men raset han sammen, det teltet, så det var en fryktelig dårlig start. Nei, men han prøvde i hvert fall det da. Men, ja, nei, du er helt klart... Vi gir Hedenstad igjen. Ja, ja, vi gir Hedenstad. Ja. I tillegg har du sånne laksegreier. Lakselåret oppi. Ja. Skal du se, hvem kan finne på å komme for sent til eget bryllup? Ja... en trøndertipp vil jeg ha satt... Ja. Jeg kunne tenkt Per. Per ville jeg satt... Ja, for han... Han vet ikke at det er bryllup til Kjellet. Nei, jeg ville at jeg hadde gått for Per. Ja, jeg er helt enig. Det er Per. Hvem kan finne på å komme for sent i sitt eget bryllup? Jeg sier meg selv, da. Ja, det tror jeg faktisk. Jeg sier meg selv. Ja. Jeg er ferdig. Hvem kunne åpnet en egen restaurant? Jeg har ikke god bokka, da. Det har vi kanskje gjort bedre. Hvordan har jeg la mat? Flink på kjøkkenet. Jeg tror det er sikkert flere som gjør det. Ja. Men hvem er det som passer best i den rollen? Jeg er glad i å lage mat. Eddie kan jo bare stryke ut. Han er jo ute. Han er, lager aldri mat. Han banker jo med dem på boksevis etter hver middag. Nei, men det kan jo være... Samuel har jo klaget på at det er for lite fofo, men det blir jo veldig ensidig. Ja, men han lager jo stort sett maten sin selv. Ja. Resten ser ikke jeg for meg at det... Hadde jeg hørt om noen som har... Nei. Men... Gud ser frem på og sier at okay, jeg går og lager mat. Nei. Okay, jeg vil påstå at jeg er ganske brukbart å lage mat, men det er ikke jeg gidd da. Nei, det er jo ikke det. Sånn, skal vi ikke ha sånn... sånn, hva heter det, sånn liten sånn henger du gjør det med deg? Bakt potet? Ja, sånn mør og... Hålmester. Even, kanskje? Bakt potet? Ja, sånn der rundt og anbefaler vina og mat og... Ja. I Sogndalen. Ja. Han er jo... Han har vært flink til å snakke med gjester. Ja. Ikke så mye om mat. Hold i gang samtaler. Ja, men... Nei, hva faen kan vi ha på lager, da? Det er jo en som sammen, det er så sikkert. Ja. Han må lage mat med hverandre, han er jo alene nå. Om det ikke er sånn... Faye, sånn Dark Horse, som kan gjøre det. Ja, det kan jeg. Jeg vil si Faye, Lund. Ja, Faye, greit. Faye, hvem kunne ha tatt seriegull med Rosenborg som hovedtrener? Jeg vet veldig mange som ikke kunne gjort det. Som skal begynne å eliminere. Hvem på lager hadde egnet seg som trener? Nei, da tror jeg du er en god kandidat. Nei, jeg er litt usikker på det. Om du, spørsmålet om du ville av det, eller annet, ja. Når du er aktiv. Men du kunne gjort det bra da, og Gjermund også har jo ja. Interesse for dette. Jeg og Gjermund som par, ja. Så hadde han som Matti, ja. Som assistent. Ja, da har vi rablet i en serigull. Da, etter en tung sånn kriving toppoppgjør gjennom hele sesongen med Hovland Sogndal i en 5-4-1. Kontrollert seier da. Ja. Jeg tror det må være enda mer sånn... Vegard Hedenstad, liksom er smart. Ja. Han er flink. Må ha autoritet. Men han ikke har det. Han har jo det da. Han har jo det. Nei, det er liksom, vanskelig å si da. Du vet jo aldri sånne ting. Nei, ikke. Jeg vet ikke. Må ha... Jeg sier ingen da. Ingen kjent for det. Nei. Hvem kunne ha fått sitt eget reality-program på TV2 Livsstil? Det var jo, altså sånn, sendt med en Hedenstad kamerat på en øye her, da. Ja, det kunne jo gått. Eller Gjermund i skogen på å lete etter bjørn. Altså, for det er dem to, han, i skogen. På sånn,
Du kan da på tvers eller noe. Det har vært helt enormt, eller? Ja, det tror jeg faktisk. Lager folk hverandre i et kjør. Ja, ja. Ja, men du måtte jo nesten ha gjort det da. Det lettest også. Ja. Sendt inn på Ødøy med kamera eller Alaska Hotel. Hvem kunne fått sitt eget reality-program på TV2 Livstid? Er det en sånn her æring, eller? Er det noe sånn... generelt, eller? En sånn blogge-greier? Livstika, ja. Reality-program, da. Et kamera som følger den personen. Ja, det blir han igjen, ass. Det Paul. Alt med TV Paul. Ja. Hvem kunne ha linvært seg som influencer? Nei, det må jo bli Paul. Det jo Paul. Carlo, da, gjennom at han hadde vært i 70 grader nord. Ja. Men det er jo sånn influenser vanskelig, for det er jo per definisjon påvirker, og det kan jo mange være. Men det folk legger influenser, er vel kanskje dem som har vært med på litt sånn billig reality og reklamer for tannbleking. Ja, det han kunne jo se på om at Carlo kunne ha vært i. Ja, jeg tror Carlo har lagt noen damer på rygg der, og så... Vært innom danske landslaget nå, ja, ja. Fått litt enda mer PR der. Ja, nei, vi får si Carlo. Han gjør potensialet, det.